56 poeng. Vi får se hva Tommy Nygen finner på med bilen, tror jeg. Den måten man ikke opp på, det er helt sikkert. Her må det satses på båten. Og trøkket til det man har. Får et rygg. Har vel også en berøring der. Så går han opp da. Gir han seg. Vinker nå. Nei, her kommer han igjen. Og trekker litt på til siden. Så er det slutt på Tommy Nygen. Da er det grønne flagget. Jan Tore Erling og knappen i banen i dette sekundet. Drar til Volden i bane i punkt 1, eller punkt 2 ble det. Og han har ingen hånd på seg ikke gjennom med begge forholdene der. Ligger for langt ute til høyre og får et flagg dessverre. Og det er over for Tore Erling Kristoffersen og knappetime for denne gang. Det har vært en heroisk innsats og en god helg med tanke på at Tore Erling forsøker seg igjen, men er vel på nedsiden på 2, og dermed så er det vel en flagg. Vi får se hva dommerne sier. Ja, det vinkes. Neste bil ut, det er Robert Fosse. Da stopper det ikke an noe galt med bilen. Er det en punktering der? Nei, det er en drivaksel. Det kan spøke nå for Kevin Fossens. Da har vi grønt flagg. Vi har Jørgen Herland i banen. Og Jørgen Herland ligger nær på 9. plass. Han har fått at et håp om pallen i NM. Og går voldsomt til her i punkt nummer 1, eller punkt nummer 2. Cuppoengene her. Denne første kneika, den har ikke blitt noe lettere, for å si det sånn. Den er stående på kanten. Da er det slutt. Og Jensen-teamet, det er det siste vi får gjort i årets sesong, faktisk. Så, ja. Den er tøff, denne siste banen. Det gjør han ikke. Så har han seier i lomma. Eller har han det? Han må opp i 150 faktisk. Han må opp i 150. For å vinne svensken. Han har gjort det til en lek i hele dagen. Han er nede på den første punkten, og her kommer svenske Joakim Nilsson. Det er helt suverent. Erik Nilsson går på, og han vinner dagens konkurranse i suverent på best mulig måte. Applaus til Sverige og Erik Nilsson.
velt. En av de sjeldne denne helgen, faktisk. Neste bil er i banen, det er Celine Grønning fra Trøndelag. Så Celine var rundt på taket for første gangen da. Ja, så på tredje plass før bane 6 Celine Grønning. Han er fast, og skal kommer følgepassfører Sindre Storviken Hansen. Han kjører om NM-gullet nå. Han kjører om NM-gullet. Det går ikke veien for Sindre Storviken Hansen. For en velte. Det betyr at vi må regne enda mer på dette her. Her får han en kjempeoppgave, Kevin Fossen. Om han skal klare det. Ja, det gikk ikke særlig bra. Det er fortsatt problemer med den bilen. Han kan faktisk gi det vekk her, Kevin Fossen. Han har mistet seier til og med. Det er ikke slitt på denne framhjulet. Dette her kommer ikke til å gå. I kalde fakta. Bjarni Tor Nordal avslutter årets Formel 1-sesong. Skyter mål! Og det er dagens høyeste mål. Han er rein igjen porten som en av få biler. Bjarni Tor. Nå er det mot mål. Oi, har dere sett? Har dere sett? Islendingen hopper gjennom målporten, men får ikke kjørt derfra, får dermed ikke full score. Ja, det var en mål.